Hallo i natten, folkens. Velkommen til en liten pratevideo på YouTube-kanalen min. Jeg skal prate om farmen i dag. Det har jeg gjort en gang før også, men nå har det gått litt mer til farmen siden sist jeg pratet. Så nå skal jeg prate om farmen etter de tre første ukene og i fjerde uka. Hva jeg syns om serien så langt. Jeg syns det har vært en, får vel si det har vært en bra sesong hittil. Det har vært lite store konflikter. Men det har vært en del god TV. Morsomste hittil, det var vel dette opplegget som han der Einar som gikk ut av det her. Og han der Dan Håvard som fant på at de skulle prøve å få ut han der pastoren, han Erlend. Og at Einar skulle melde seg som frivillig fyrstekjempe. Og han fikk liksom storbonden til å tro at han ville hjemme at, men det han ville var å kjempe imot han Erlend for å få ut han, og storebonden beit på med en gang. Men så kom det vel frem etter hvert da, at det var ikke det at han ville hjemme at som var poenget, han ville ha ut en Erlend, det fant de ut etter hvert. Og storebonden angrer han og klikket litt på det valget han hadde gjort. Så det var litt sånn morsom stønt, synes jeg. Det er jo, det er sjelden jeg synes sånn urent spill er noe morsomt, men den var litt morsom, synes jeg. At de fikk liksom lurt han til å bli fyrstekjempe, men det morsomste med alt, som også var litt kjedelig for min del da, det var jo at han gikk i sega fell, og det gikk ut, røyk ut. Så jeg skulle gjerne sett den ene flere lenger, for han var en likandes kar, hadde morsom dialekt og fin å høre på. Han var jo trysling, så han hadde veldig bred dialekt, og jeg synes jeg kledde den godt, og freskap litt i farmen med meg, veldig bred dialekt. Og så var han en veldig humørfylt gutt, og og var støtt, bli og glad, og da han røyk ut, så sang han jo, det er lov å være bli når han gikk bort og vi gjorde det der, programlederen, så han var skikkelig humørspreder, så jeg synes det var synd han gikk ut så tidlig. Så det stønten hadde var morsomt i seg selv, men det fikk litt dumt utfall til slutt. For han Einar og han Erlend som kjempet sammen, så hadde jeg vel sett at det var en Erlend som røyk ut, men når det er sagt, de som er at nå, så er den Erlend, altså pastoren, han er en av favorittene mine, en av de fire favorittene mine, de som er at. For han er en veldig likende så ordentlig kar, og veldig sånn stødig og ordentlig kar, liksom. Det synes jeg er bra. Han liker å få orden i rekken, og liker å hjelpe folk og støtte folk, og liker å skape godt miljø på garn. Og det synes jeg er positivt, at de har en slik en der. Så nå fylten Einar røyk ut mot Erlend, så håper jeg Erlend kan få bli der lenge nå. Så da kommer jeg litt inn på favoritter og sånn, da kan jeg ta litt videre på det. Einar han var en favoritt for meg, nå er han ute. Så da er Erlend en favoritt. Og så har jeg en favoritt, to favoritter blant damen. Ene, det er Stine, hun hotelldirektøren. Hun virker veldig ålreit og likandes dame. Hun er veldig behagelig og sånn, og jeg tror ikke hun er noen sånn veldig sånn intrigemaker, virker det som. Og jeg synes hun gjør seg veldig godt der, så hun viser seg fra veldig god side, føler jeg, så hun er en favoritt for min del. Hun håper jeg nå langt, for hun virker som at hun gjør en god jobb, og så er hun omgjengelig og veldig ordentlig å ha med å gjøre. Så hadde jeg vært på farmen selv, så tror jeg det kommer godt overens med Stine. Så har vi hun muslimske dama, hun Maimona. Hun er også veldig ordentlig, synes jeg. Mange som ikke liker. Men jeg synes det er så fint at det er så blid og sprudlende støtt, og veldig støtt i godt humør, jeg ser her liksom. Hun smiler og lær, og liksom tar alt med godt humør. Og det synes jeg er fryktelig bra. I forhold til hun muslimske som var der i fjor, som var en skikkelig dramakvinn. Så har vi nå fått til veldig humørfylt muslimsk dame. Og da ser vi liksom at muslimer også kan være humørfylte og glade og bli og morsomme. Og det synes jeg Maimona viser godt, så hun er inntil like godt på farmen og håper hun får bli med lenge også. Ta gutta, så har jeg allerede nevnt Erlend, pastoren altså. Han liker godt. Og så er den andre, jeg skal finne en, jeg skulle liksom finne med en mannlig antell som skal være en favoritt. Og det endte jeg så mye om med menn opp med en Benjamin. Han er litt sånn tvega sverd for meg, men han har mange positive egenskaper og sier. Og han er en sånn
kar som vil at folk skal ha det bra, tror jeg. Han vil at alle skal trives og ingen skal ha lin og nød og sånn. Og at ingen skal være lei seg eller bli urettferdig behandlet. Som Benjamin er en veldig rettferdig gutt, har inntrykt av. Som viser seg fra mange gode sider. Selv om nå har vist seg fra noen negative sider, at han bør litt sånn smågrinet og litt sånn negativ og sånn innimellom. Men så har han veldig positive sider, og noe av mest positive synes er at han meldte seg frivillig til å tømme doen. Fordi han jobbet på sykehjem og hadde ikke imot møkkeluft og slik. Så det synes jeg var veldig positivt, at han meldte seg frivillig til den jobben. Det synes jeg var, det var et kryss i boka for min del når det gjelder Benjamin. Så han fikk en stjerne i marginatt med akkurat der, da han tok på seg dotømminga. Så det gjorde kanskje sitt at han seilet opp som en av mine topp 4 favoritter i Farmen 2022. Da har jeg vel sagt mitt om Farmen slik jeg føler statusen er etter de tre første uken. Og nå i den fjerde uka da, som er midt inne i nå, så er det vært en bra sesong så langt. Det har vært fint å se på for oss TV-seere. Og favorittet er altså Stine, Erlend, Maimona og Benjamin i den rekkefølgen. Så jeg kommer tilbake med en ny Farmen-prat senere. Dere er noen uker til, så kommer jeg tilbake med en ny oppsummering. Dette er det var status etter de tre første uken. Da avrunder jeg her. Ønsker alle en god dag. Ha det bra, vi hører snart igjen.